Hei mine venner, hjertelig velkommen til en ny video. Nå befinner vi oss på Costa Brava-kysten i Nord-Spania, på grensen mot Frankrike. I dag skal fruen få endelig oppleve noe hun har ønsket i mange år. I dag skal vi dra og besøke museumet til Salvador Dalí. Dalí er en berømt spansk billedkunstner og forfatter. Jeg tror jeg kan sitte her i timesvis og fortelle om alt det han har gjort. Men i stedet så skal vi ta dere med til den plassen hvor han har bodd. Lite visste vi på hva som møtte oss. Etter at vi parkerte jolla på en vakker strand, gikk vi opp på billettkontoret for å kjøpe billetter til hans hjem. Da fikk vi vite at det var utsolgt i mange dager frem i tid. Men gudskjelov så kunne vi kjøpe billetter til å se denne fantastiske hagen hans.